bare si at her i Elverum så har LO og Arbeiderpartiet gått sammen i det ærverdige Gråbar, Folkets hus. Vi har felles lokaler og vi har mye felles samarbeid, både politisk og organisatorisk i bygget Gråbar. Og det er viktig for LO i Elverum og for fagbevegelsen. Hvorfor er det viktig? Jo, for det er viktig når man ser kjerneverdier. Kjerneverdier er blitt borte i valgkampen, føler vi. Og det er viktig å dra den inn igjen, og da kommer Folkets hus igjen. Det er grunnpilarer som er blitt etter hvert. Ja, det takk for introduksjonen. Da tror jeg vi ikke kan sitte lenger her, for å si det sånn. Da får vi nok ut i vende i forhold til sånn som situasjonen er. I flere situasjoner så har vi fulle hus her. Vi hadde valgkampåpningen for Hedmark Arbeiderpartiet her for noen uker siden. Da hadde vi full stemning med grilling og musikk ute i hagen. Og så hadde vi politiske debatter til en fullsatt sal her oppe. Og vi har en tradisjon at vi har frokost på 1. mai før vi går i tog. Og da er det mellom 70 og 100 stykker som møter opp. Og det er både fra Arbeiderpartiet og fra de forskjellige LO-forbundene. Og det er viktig å synliggjøre at vi er her. Og da kommer folk etter hvert, så vi må ikke gi opp.